Det fortsatt tidlig på året. Det har vært kjempekaldt denne våren og vinteren, så fisket har jo ikke kommet helt i gang. Nå, disse dagene har det meldt veldig varmt, så det kommer til å bli bedre og bedre, og jeg har stor tro på at det skal bli bra, men akkurat med sol, det jo ikke akkurat det beste utgangspunktet for dette fisket. Se det där. Vi köper lite mer på halva. Ja. Det så deilig take. Det ett sjukt take. Den fin. Fy. Jag tog förbacken. Ja, okej. Ja, okej. Okej. Og det som også litt kult, jeg har ikke så mye erfaring som både du og Kata har med det, men når jeg begynte med det, også var veldig ny akkurat i det bøsserfiske-gamet da. Jeg begynte på ganske små fisk, og bare det var helt sykt. Det tar litt av. Og igjen, og så det den der når du fisker med den type riggen som vi gjør da, altså, og du kan få doble, altså fiske i tillegg. Så ja, helt ufattelig morsom måte å fiske på, og ikke minst en veldig kul måte å starte sesongen på. Hvis man tripper litt sånn på våren og venter på at det skal begynne å vake, eller skal begynne å klekke alt mulig rart, så jo helt klart, altså du har det fisket rett etter isgang på en måte. Ja.
Og så helt til, altså du har det egentlig gjennom hele sesongen, men det jo rett etter isgang, og så til gjerne de litt større insektene begynner å klekke, som døgnfluen og sånt, sant? Og det går fort en måned og 2 der du egentlig bare går og venter. Men det fisket her, det gir deg så utrolig mange fine opplevelser. Og ikke minst storfisken. Ja, ikke minst. Jeg jo også gira på det fisket her. Du hører jo det at det gjerne ofte bare de største insektene som trekker storfisken til overflaten. Det en sånn gjenganger. Sånn, vi vet alle at vulgatan trekker de store til overflaten. Men du ser jo de store innsjøer som Selmjøsa, sant? Svær fisk, mange kilo, går opp og faktisk bare rydder overflaten for fjørmygg. Så det fett. Trekker svær fisk til overflaten, altså. Jeg hadde jo en ganske kul opplevelse i går kveld da. Det var liksom kjempevarmt hele dagen og ingen aktivitet. Og så på kvelden så lå solen seg bak trærne her. Mye mygg klekket fortsatt, og da begynte fisken å komme opp da. Starte kveldsøkten. Jeg så optimistisk at jeg rigger 2 stenger i dag. En for ren vakplukking. Det fett. Med vertikalmygg og pørrbøk. Ja, men det kan jo hende at vi får det tilfellet nå da. Jeg håper det. For første gang nå så får vi litt skyer. Ja, og så rolig vind, masse mygg. Ja. Det ligger til rette for det, så bare håper fisken med på leken. Ja. Men jeg begynner med 3 nymfer. Ja. 3 bøsser. Jeg også. Bare snikker oss rolig oppover, så... Ja. Oi, der også. Der også? Ja. Ja, men da går vi litt opp da. Vi går litt ut og litt opp. Så du det bak, eller? Jeg hørte noe helt jævlig, men jeg vet ikke hvor det var. Kom an, Erlend. Ja, igjen. Trekk litt inn, tror jeg. Han tar nå. Ja. Nei! Nei! Det var så perfekt kast. Jeg visste han kom til å dra. Kødder du med meg? Jeg tok vertikal igjen. Fy faen. Skal jeg bare vente til enda lenger? Den var svær, da. Den var stor. Nei! Få på en vertikal min. Det er surt å bomme på den fisken. Ja. Vi har jo ikke så mange sjanser nå, så det hadde vært kjekt å få den opp. Men jeg skjønner det ikke, det klekker liksom ennå. Ja. Det klekker, det er nesten helt vindstille. Det er en liten bris. Solen har gått ned. Det er kanskje varmere i dag i vannet enn i går. Ja. Og på denne tiden for 2 dager siden, så var det god kok. Da var det god kok. Nei, de må begynne. Det må begynne. Men nå var det 2 kjappe her på rappen da. Ja, plutselig dukker det opp 2 fisk fra intet. Hva skjer med det? Det er deilig da, men det er jo greit å få en forvarsel, liksom. Ok, vi får bare være på. Men det er jævla kult at de kommer opp og henter vertikalmyggen. Det viser jo bare hvor høyt de faktisk vil ha det nå da, når de først er oppe. Han holder på nede i brisen her da. Der igjen. Der igjen. Jeg prøver med på han, han ligger nede i denne brisen her.
Ja, det gjør det. Denne kommer jeg til å fange. Den er faen meg stor. Ops. Ja da. Ja da. Åh, nice! Ok. Å, salte. Å, svarte, så du hopper da. Sterk som et fly. Oi, helvete. Yes. Åh, det var godt. Åh, det var godt. Åh, endelig satt tilslag. Oi, oi, oi. Endelig satt tilslaget. Nå har jeg bommet på tre tilslag på vertikalningen. Og denne gangen så bare ventet jeg en evighet før jeg løftet stangen. Og da satt han. Det var deilig. Han har litt å gå på sånn kondisjonsmessig. Men ja, rundt et par og 40. Fin fisk. Kom an, gå ut og spis meg. Yes! Yes! Deilig. Åh, det var deilig. Så Erlend fanget tidlig en fin fisk, og mens han holdt på så jeg at det kom en stor fisk bare. Gikk bortover i overflaten, og jeg padlet etter. Padlet kanskje 100 meter etter han. Til slutt, jeg kom ikke inn på rekkevidde, så jeg bare stoppet opp, håpte han skulle snu igjen. 50 meter ovenfor meg, snur han tilbake, kommer nedover mot meg igjen. Og jeg har på vertikalmingen nå til Erlend, så jeg bare presenterer fluen litt foran den banen han skal gå. Og så kommer han mot han, og så bare suger han ned. Og det var så fett. Ja! Ut, fort. Den er svær. De får bare store der ute. Jeg har så skjelven, jeg. Deilig. Få den i hånden nå. Jeg vet ikke hvor stor han er. Det var godt. Jeg bare synes det så brun ut. Jeg ventet så jævlig lenge med tilslaget på den fisken her nå. Å? Ja. Ja, jeg også. Men jeg trodde han tok pearlback. Han ble jo sugd under, så bare løftet det rolig. Så jeg kjørte jo på fisken da, og han gikk bare og dykket rett ved siden av bellybåten. Han bare dro bellybåten rundt i ring. Fikk han helt inn sånn at opphengeren var i stangringen hele tiden, og han bare gikk rett under bellyen hele tiden. Og jeg var litt redd for at han skulle slippe, for jeg klarte ikke å løfte han. Han var såpass tung. Fy faen, nå må han slutte. Dette er for mye for meg. Har ikke han hoppet? Nei, han har bare sprutet i overflaten litt med finnen. Koko har hoppet sikkert 5-6 ganger. Jeg så han hoppet. Nei! Nei! Er det mulig? Jeg trodde han satt løst. Peis den over. Nei, det var lett å si. Ja. Nei, men han gikk jo bare ned og dunket. Altså, han var fin, altså. Ja, det tror jeg. Men det var ikke flere fine da. Har du brille baki der? Hæ? Har du brille baki der? Nei, de datt av nå. Det var bra de datt. Faen så kjipt.
Sjekk kroken, og det er jo tørrfluekrok, så det kan jo være at han har fått seg... Han var jævlig stor da. Etter kanskje 10 minutter fight med en skikkelig stor fisk, så løsnet han, og det eneste som sitter igjen er et stort skjellbit. Jeg så at han var skikkelig brun, men jeg så aldri hvor stor han var. Men sånn som han stanget og dykket, så tror jeg han kan ha vært ganske stor. Og jeg har hatt han rundt båten fra 1,5 meter til 2 meter fra båten hele fighten, men han bare dykket og dykket. Og jeg sa til Erlend at jeg var litt redd for at han skulle løsne. Og det skjedde jo da selvfølgelig rett før jeg skulle håve han. For jeg fikk litt dårlig vinkel på han hele tiden. Jeg fikk litt for spist. Så kroken bydde seg ikke ut, men han løsnet. Ufattelig kjedelig. Faen! Det var surt å miste den fisken, men det var sinnssykt kult at han tok tørt, liksom. Og få den opplevelsen. Men jeg satser på revansj da. Så fant vi en fisk til senere på kvelden som tok vertikalmyggen. Så vertikalmyggen har levert. Ja! Faen for et take! Er du psyko? Ok. Deilig! Deilig take. Begynner å ligne på den. Kul han. Ja, hallo. Den er faen meg fin. Velfeit den er ikke, men den er ganske god kondis. Deilig fisk. Enda en på vertikalmyggen. Det har vært en slager i kveld. Deilig, ass. Deilig, ass. Selv om det er klekker, så funker den veldig bra når det er voksne mygg. For det er stort sett det som ligger igjen på overflaten sent på kvelden. Det er voksne mygg, men det virker som fisken kommer opp og ruller ganske fint på klekkeren. Så det er deilig hver gang. Katrine mistet jo en svær en i går. Den var ganske stor. Vi fikk aldri sett den skikkelig, men det var synd, men også litt godt. For det skal ikke bare være stang inn. Litt stang ut må vi ha også. Så ja, det virker som det bare blir bedre og bedre. Så gleder meg til fortsettelsen. Man skal ha litt forhold for å få opp stor fisk, altså for å få stor fisk opp i vannlaget. Sol som nå, det er sjelden bra, i hvert fall høy sol. Så kveldsfiske og morgensfiske er kanskje det høyteste, når solen er litt lavere, eller helst gått ned. Da ser det mye aktivitet, men dager som i dag hadde vi hatt overskyet. Så kunne vi fisket hele dagen, og det er midt på dagen det klekker mest. Da gjør det ikke noe at det er vind en gang. Altså vind og god mye klekking, du ser at fisken bare druser gjennom bølgene, sant? Små nise. Så det er jo altså, overskyet dag, det er det vi helst vil ha, men på sånne fine soldager så er det greit å vente til kveld. Helvete. Ja! Ja.
Osvald. Satan. Å, fy Å. Så jævlig feit. Helt sjukt feit. Han er ikke så lang, men han er jævlig feit. Det var ikke en til det. Men hva kan vi forvente i kveld da? Nå når vi går ut. Det har vært mye bris i dag, men i konstant retning. Så jeg forventer at vi skal kunne finne noe fisk bak odder og nes, som ligger litt i le. For sånne fine bakhever. Ja, der samler vi seg ekstra mat. Samler seg masse mat, så oppsøker de plassene først i hvert fall. Ja, fisken er jo litt eksponert for veden nå, midt utpå kanskje. Så hvis de går inn og leter etter mygg som ligger i ro der i bakheven, det høres jo fornuftig ut for det. Finner fort en ryddefisk eller to. Det hadde vært kult altså. Og da kan du få veldig stedig fisk. Ja, og det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å fiske på de som er oppe en gang, men de som faktisk er jevnlig oppe. Men en annen ting da, det er jo hvis det ligger 1000 mygg der. Det er neste utfordring, og her så kan det fort være 1000 mygg, for å si det sånn. Ja. Mengder. Vi må jo lure han til å ta vår flue da. Det er jo litt spenstig. Ja, men vi har jo klekket frem noen ideer på det da. Ja. Så jeg tror vi skal klare å få lurt det. Ja, det er så superkult fiske. Jeg gleder meg så til å komme ut nå. Nå begynner solen å bli lavere. Det er en fin bris her. Og akkurat nå så kjører jeg 3 bøssere på da. Som går litt ned da. Så prøver jeg å fiske helt static. Bare kjemperolig. For at de skal synke ned på gjerne 1 meter, 1,5 meter da. For å se om det er noe fisk der. Akkurat nå ser vi ingen vak, så da prøver vi rett under først. Nå begynner vinden å roe seg, og det lover bra. Ja, jeg ser nedover. Ser du fisk? Ja, jeg ser fisk nedover. Ja, for det vaket langt på innsiden av meg her i sted også, så det går nok en del fisk å rote her. Ja, der igjen. Å, helvete, den var svær. Så! Det er den jeg har sett flere ganger der. Han har vært i samme område? Ja. Vi går ned der da. Ja. Og der er en på baksiden av brisen også. Ja. Bare reise nedover. Og det er en inne med land på baksiden av brisen også. Ja. Men jeg har sett den på denne siden av brisen flere ganger. Ok. Og vær klar da, til for den andre dukker opp. Jeg så 2 på baksiden av brisen, eller på andre siden. Oi, nei. Igjen ikke. Oi, oi, oi. Mot oss. 5 meter foran. Ja, det var litt for nærmt. Vi skulle ha kastet den litt mer over. Oi, helvete, her kan du den, her. Kast her, her. Ja, igjen litt lenger, men kanskje det holder.
Det var helt lydløs. Oi, Ja! så jævlig. Ja! Ja! Han tok faen meg dotten min. Hæ? Det er så fett! Jævlig tøtt. Yes! Faen sjukt å se han hoppe rett mot meg. Åh! Han tok tørt den. Han tok vertikalmyggen. Ja, så deilig. Satan var feit også. Faen så tøft. Oi, så stor! Erlend fisk. Hæ? Erlend fisk. Ja, den må jo være 3-4 kilo. Ja. Oi, oi! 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 Nei, han rister på hodet. Det er det sjukeste vaket jeg har hørt. Det var helt ellevilt. Oi, salte. Han sugde så mye vann at det... Ja, det var faktisk helt sykt. Ja, nå er jeg helt skjelven. Ja, deilig. Å, fy, den er fin. Hæ? Hva vei gikk denne storingen, så du det? Nei. Jeg tror han bare var sint. Ja, det var helt sykt våk. Ah. Åh. Helvete, Henrik, så du den? Han fikk ikke så vakkert. Åh. Oi. Og så rolig take jeg hadde, bare løftet. Det var så deilig. Han bare rullet over myggen. Krangler greit om meg. Ja. Han vil ikke opp. Åh! Han er ikke ferdig. Ja, han hoppet. Han hoppet rett foran meg. Åja, nei. Ja, En gang. Det var skummelt. Nei! Nei! Tok en grei? Ja, han er litt bøyd ut. Ja, ne? Ja, litt grann, ikke mye. Faen, det er kjipt. Hvis du er klar nå, så får du sjans veldig fort. Jeg får jo ikke de nærme båten. Så sjukt sterke. Nå er det for mørkt å se vakene nå. Helt elendig av meg. Kommer han røle bortover, skal bare presentere fluen foran, og så bare gjør jeg det dårlige kastet. Og så bare gikk han ned igjen på dypet. For noen lure fisker. I går var jo en dag vi forventet mye skulle skje på kvelden. Det skulle blåse mye, men vi skulle finne lesiden av vannet da, og finne fisk som bare fråtset i seg mygg inne, nærheten av land, der det var stille da. Vi fant noen fisk ganske tidlig, men de var så sporadisk oppe at vi hadde ikke sjans å fange dem. Og det ble mye tøffere kveld enn antatt da. Men kanskje kvart på 10, slutten av kvelden,
Jeg var sliten i beina, så bak meg. Så var det en fisk 80-100 meter fra meg, så tenkte jeg, denne gidder jeg ikke å padle opp til. Men han var oppe igjen, og jeg klarte ikke å la være. Padlet opp, så hadde han sluttet litt. Kom jeg opp, så ett vak. Kaster ut 10 meter til høyre på der fisken skulle gå, i banen. Og så bare kommer det en rolig head-and-tail opp på vertikalmingen min. Det var helt sinnssykt. Ja, men det er sånn som med den andre, jeg sliter med å løfte den. Jeg har hatt den oppe en gang. Det vi gjør når vi fisker bøsserfiske, spesielt tørt, det er jo at vi kaster foran fisken. Og det gjør vi med nymfer, da. Men vi vil jo se veibanen til fisken, og ligge fluene framfor sånn at han svømmer inn i de og tar de. Og det var det jeg gjorde med vertikalmyggen i går da. Jeg la han fint opp forbi han, og han kom og bare rullet rolig over. Ja! Og det fine når de tar vertikalmyggen, så flyter det at de tar han så selvsikkert, de tar han så sakte. Så det var en magisk opplevelse, og jeg har hatt litt stang ut under disse dagene med filming. Jeg har mistet et par veldig fine fisk på samme flue, men nå fikk jeg endelig min revansje da. Jeg fikk en flott ørret i går som jeg landet helt på slutten av dagen. Og akkurat når jeg landet den, da kom brisen også, og vakene var vekke. Så det var en fantastisk avslutning på en tung dag, og en fantastisk avslutning på denne helgen. Så det var helt supert. Satt litt langt inne, men han Det kom er nå. satt langt inne. Helvete. Og det har jo vært så uregelmessig aktivitet nå. Altså, de er oppe en gang der, dykker ned igjen. Det er helt idiotisk. Faktisk. Helt latterlig. Og det var vel sånn som du så nå, at du plutselig fikk en sjanse. Ja. Jeg var jo 100 meter fra denne fisken. Så han oppe 5 ganger. Så bare, jeg har jo ikke noe annet valg. Jeg må jo bare padle. Så jeg han oppe 1 gang når jeg kom bort. Men da var ikke jeg klar. Så jeg brukte litt tid, så da bare kastet jeg 10 meter opp forbi der han sto. Strammet opp. Ett strip i vertikalmyggen. Og så bare ser du i dette lyset her. Så head-and-tailer han over fluen. Og så bare det rolige tilslaget sånn som det går. Altså, det går ikke an å få det bedre. Super. Ja. Ja, det er bra.